Vi har i denne stortingsperioden stått last og brast med bonden, med bondeopprøret, og i dag er det verdens matvaredag. Jeg vil benytte anledningen til å si takk for maten til alle folk som står på. Vi vet at det er dere som har de lengste dagene, som er først opp og veldig ofte sist i seng. Og så er det sånn at verdens matvaresystemer er grunnleggende urettferdig. Dette går ut over de mange, mange millionene som lever av å produsere mat, men det går også ut over store deler av verdens befolkning. Vi har altså i dag nesten 1 milliard folk på denne kloden vår som er så rik, som ikke har sitt daglige brød. Og derfor så har vi i Norge et stort ansvar, ikke bare for å ta vare på våre egne bønder, men også å stille oss solidarisk med de mange bønder i andre land som har det mye verre enn våre egne. Derfor så er det en stor glede i dag å få levere inn et forslag om at Norge skal slutte seg til da FNs deklarasjon om rettighetene til bønder og andre arbeidsfolk i bygden. Det var altså sånn at i 2018 hadde man kjempet frem en FN-deklarasjon om bønders rettigheter, men så ble det sånn at Norge, vi stemte avholdende. 121 land gikk inn i denne deklarasjonen. Norge var blant de 43 landene som stemte avholdende. Og vi i Rødt, vi synes virkelig at Norge skal være et land, et foregangsland for bønders rettigheter. Så derfor så er det en stor glede å få levere inn dette forslaget i Stortinget i dag. Og Tor Jakob Solberg, du kan få første utkast her. Dette er virkelig bra, Geir. Og det er så viktig at det er noen som står på kravet, fordi svakeste, ikke bare i det norske samfunnet, men i verden. For det er jo det dette handler om. Veldig mye av de konfliktene vi ser i verden også rammer matprodusentene og småbønder aller hardest. Selv om det er de som produserer maten, så er det oftest de som går sultne til seng. Dette er så viktig at dere går foran og setter fokus på denne saken. Det er vi veldig takknemlige på. Vi har prøvd å få regjeringen til å ville fremme det selv. De har vært avventende. Veldig bra at dere har det i klippa og får løfta dette veldig viktige spørsmålet. Og tusen takk for at dere er en så tydelig stemme også i jordbrukspolitikken. Det legges merke til på bøndene, og det betyr en utrolig inspirasjon å bli sett i den situasjonen en står i. Og dere som politikere er villige til å faktisk ta også matproduksjon og matberedskapens kamp for fremtiden og et rettferdig system. Så tusen takk for det. Sier vi takk for det, og takk for maten. Veldig bra.